Hei Astrid, hva sa du? Jeg er sulten. Hvor er du nå? Jeg er på Åsgårdstrand. Hvorfor det? Vi skal visst feire sankthansaften her. Oh, ja. Så vi har det var voldsomt og sol her. Veldig fint vær. Ja, så det er sankthansaften i dag. Skinner og... Synes du egentlig at påsken kanskje var en varmere periode enn sankthans her i Norge? Da satt vi i hvert fall i sola og på en benk og sola oss i flere timer, og det var varmt da. Men jeg kan ikke si det nå. Nei. Men vi har i alle fall satt barna med på stranden. Vi har det gøy, tror jeg. Jeg gleder meg. Her og barn som er så gitt. Nå er det på fire, da, så det er litt grei med barna. Faren min har aldri gått fint, men alltid han som filmet. Det er fint å ha en kamera. Det er veldig fint. Ja, faktisk, jeg er ikke med. Brune blakk. Her brune har du begynt å gå på grønnsen din. Ja. Det er nylakkert. Og så har jeg brukt opp alle pengene sine på sånn brunfarve, så nå er det brun og blakk. Det var ikke dyrt. Hæ? Det var 300 kroner. Var det det? Ganger to. Er det godt, pappa? Det beste er rå løk og barbecue-saus. Og Astrid. Det beste jeg vet. Hallo, Astrid. Hallo! Så pen du er i dag. Nei, men takk. Hyggelig sagt. Nei, du knekte det. Elise. Hallo, Elise. Godt med mat. Ja. Astrid! Så ble jeg valget ut at du sykler! Ja, du er et godt utvalg. Det har tørket alt. Hva sier du sammen? Hvilken firma er det? De tar med det greiene? Jeg aldri har noen jakker, jeg vet ikke. Det er et veldig kult webdesign-firma. Ok, hva driver de med? De webdesignere, de lager websider og... Og så tror jeg de selger litt datorer da, hvis ikke jeg tar helt feil. Det tror jeg de må slutte av. Ok, har du sluttet med det? Ja, men vi gjorde det i hvert fall før! Ja. Og så er lederen Søren Finstad, han er veldig flink. Ok. Så vi må liksom støtte han litt da. Så jeg er bak her også. Og bilen, det er en veldig kul bil her, eller i Horten. Mm. Den her var innmari god. Vet du hvorfor? Nei. For det er hvitløken. Ja, håper jeg det tuller, altså. Tuller du? Nå skal jeg sjekke først. Det er aldri det som er sånn. Da. Du klarer ikke å skjule at du blir frustrert, er du vel? Ja, ja. Det er ikke det. Nei, det er ikke det. Det er bare løk. Det hadde vært godt, altså. Det er bare løk. Det hadde ikke jeg likt. Se, det er kul det. Jeg kjenner hvitløksmaket en gang. Det er løk, men det var hvitløkspulver, da. Nei? Ja, men det, ikke, det er ikke hvitløk. Det blir ikke helt det samme. Dette er ikke et mord. Dette er det vi ser nå. Det er en pølse. Barbecue-pølse. Barbecue med pølse under. Vi fikk høre på koken da jeg var liten. På grøten så hadde jeg så mye kanel og sukker da, og smør. At jeg lurte på om jeg hadde grøt under. Så er det noen som går hjem til deg. Hallo, mamma!
Du kan sprutte meg litt, da! Astrid, dette her er så familiefilm at nesten tror amerikansk TV vi så på. Det er en typisk sånn barbecue-party på søndag. Skal du grille jordbær? Grille jordbær med marshmallows. Det er noe kjent med den motivet her. Er det pikene på broen? Well,